Velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og i denne podcast-serien får du bli med i kulissene på norsk showbiz-bransje når jeg snakker med kjente artister, skuespillere, programledere og produsenter. I dagens episode får jeg besøk av Nils Fugt. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Du har akkurat hatt premiere på Nils Fugt møter Carl. Ja, det har jeg hatt. Hvordan var det? Ja, det var jo en lang prosess egentlig, fordi opprinnelig skulle jeg jo ha denne forestillingen sammen med Tore Ryen. Vi skulle være på scenen sammen, men så ble Tore syk rett og slett, så vi måtte avlyse hele prosjektet. Og det var egentlig veldig bittert, for vi hadde jobbet lenge med det. Og, men jeg hadde liksom sagt farvel til den forestillingen, ja, men så var det produsenter, og for så vidt Tore selv også, som ville at, at den skulle berges på et vis. Og så ble det en monolog, ikke sant? Og da var det en stor prosess med å skrive denne samtalen, dialogen med Tore, om til en monolog, en enetale for meg. Og det brukte vi mye tid på, og så skal det være klipp. Det er jo klipp fra seriene i denne forestillingen. De skulle redigeres og vises på en passe stor skjerm, og så videre. Det er mye praktisk, og mye, mye vanskeligheter med å lære denne teksten. Det tror jeg. Ja, det var det. Men til syvende og sist, da, bare for å konkludere, så endte det veldig bra. Fordi akkurat i dette øyeblikk så har jeg spilt 6 forestillinger, og det var mye folk på Chat Noir i Oslo, og veldig god stemning, så det endte veldig bra. Og nå håper jeg å reise mer rundt i landet med den forestillingen, og spille flere her i Oslo også. Så det endte med å bli, som sagt, en veldig positiv opplevelse. Du var jo egentlig ferdig, du, med hele Carl og hele serien. Hva var det som fikk deg overtalt til å bli med på det her igjen? Ja, jeg hadde jo lagt serien bak meg, ikke sant? Det er en av årsakene, da, eller som vi brukte som alibi for å lage denne forestillingen, det er at det er 25 år siden den første gang den gikk på lufta. Så det var årsaken, og i de 25 årene har det skjedd mye annet i mitt liv og karrieremessig. Så jeg har på en måte lagt Carl-figuren bak meg. Men nå måtte jeg ta tak i den på nytt, da. Så det ble egentlig et hyggelig gjensyn med en karakter som jeg har hatt mye glede av på mange forskjellige måter. Men så Carl, han må jeg nok ta med meg på resten av livet også, i ryggsekken. Ja. Har du opplevd at Carl-figuren har hindret deg fra å få andre oppdrag, eller at det har liksom vært ødeleggende på noe vis da? Nei, ikke ødeleggende tror jeg, men det er klart, når du blir såpass forbundet med en rolle som Carl Reverud, og med temperamentet sitt og sånn, så knyttes jeg, Nils Fugt, veldig til den rollen. På godt og vondt, da. Og først og fremst på godt, fordi jeg har hatt så veldig mye glede av den karakteren, og morsom å spille, og jeg sitter jo og småler når jeg ser noen gamle klipp også. Så den har brakt mye glede med seg. Men på den andre siden, da, som du spør om, så er det klart, når jeg er så tett knyttet til den rollen, så kan det være at noen kvier seg for å spørre meg om andre oppdrag, andre roller, fordi jeg er så tett knyttet til det. Men jeg har jo hatt mange jobber da, siden Carl-perioden, så dette er ikke noe konsekvent, men jeg tipper at jeg har mistet en del roller som jeg gjerne skulle hatt. Men herregud, jeg mener jo selv at det går an å spille alt mulig rart, og jeg liker det. Jeg liker å spille drama og komedie og alt som er. Så jeg har ikke gitt opp å få roller ennå, selv om jeg drar på året. Det er bra. Hvis vi går tilbake igjen omtrent helt til starten, da. Du var jo et veldig stillferdig barn. Hvordan havnet du på en scene, liksom? Ja, det snakker jeg litt om i denne forestillingen her, faktisk. Nils Fugt møter Carl. Så er det jo litt karrieren min sett fra mitt ståsted, naturligvis. Så jeg er innom litt barndom og ungdom og sånn. Og
jeg kjente jo Tore Ryen, som er opphavsmann til disse seriene, veldig tidlig. Men som barn var jeg faktisk veldig tilbakeholden og egentlig veldig genert av natur. Så det hindret meg egentlig litt i å utfolde meg på mange måter. Ikke totalt, men i visse sammenhenger, visse sosiale sammenhenger, så var jeg veldig sky og ikke så veldig opptatt av å stå i rampelyset, snarere tvert imot. Hadde mer tendenser til å gjemme en genert gutt, liksom. Mm. Og det var jeg helt til jeg var sånn 17 år, tenker jeg. Da meldte jeg meg, på tross av all genanse, så meldte jeg meg på en sånn skolerevy. En audition til skolerevy. Dette snakker jeg om i forestillingen nå. Tore Ryen satt i juryen. Og så plutselig løsnet det for meg da, den gangen der. Og så jeg ble liksom veldig fort fri når jeg først tok steget da, over i, holdt på å si tilnærmelsesvis skuespilleryrke og så det ble veldig frigjørende for meg, en veldig avgjørende, et vendepunkt i livet mitt når jeg var med på denne skolerevyen, og etter det så ville jeg bli skuespiller, fast bestemt på det, og ble det jo også. Så det var ikke bare enkelt, det var ikke sånn som danset på mjelkerampa som barn. Jeg var ikke noen Sammy Davis junior akkurat, men kom meg gjennom og har hatt en veldig hyggelig karriere, synes jeg. Hørte at når du var liten så tente du ufrivillig på en bil, stemmer det? Ja. Da var jeg ikke så genert akkurat når jeg gjorde det, tror jeg. Det var meg og en kamerat, vi bodde midt i tjukke Oslo, ved Bislett stadion, og det var en svær bakgård der, og der sto det en gammel bil, en sånn førkrigs, under et sånt presenning den gangen, og den sto der, og så var det kompisen min, jeg og Tom, vi hadde med en fyrstikkeske, og jeg var ikke mer enn 6-7 år, så tente vi på presenningen der, og blåste ut, tente og blåste ut, ikke sant? Og så, det er vel tredje gang det skal være at det går gærent, da klarte du ikke å blåse ut, og så tok det veldig fort fyr i hele den jævla kjæra der, og vi løp, og med hjertet i halsen, ikke sant? Det var rett og slett, og folk sto i vinduene der, husker jeg, og skreik, og jeg løp opp til mora mi, som var hjemme, mødrene var hjemmeværende den gangen, dette er faktisk 50-tallet, ikke sant? Så, og jeg satte meg med sikkert et Donald-blad i sofaen der, og leste mens brandbilene ula på utsida. Og jeg satt helt rolig og leste, selv om det var 5 brandbiler utenfor der, og mora mi gjennomskutte meg ganske kjapt. For jeg var ganske opptatt av brandmenn og brandbiler. Mm. Da var du helt uanfektet. Jeg var helt uanfektet. Jeg satt og gjespa i sofaen der. Og hun skjønte at noe var splittepinne gærent. Det var jo også. Så jeg måtte ned og hilse på brandsjefen og si unnskyld. Det ble et etterspill og mye styr. Folk, jeg var hos politiet og de lurte meg at det var en kommende pyroman. Det var jævlig mye styr den gangen. Ja, det vet du. Ja, de skulle registrere alt. Så, men jeg har ikke tent på noe mer siden da, annet enn røyk i ny og ned. Mm. Ja, men det er bra, det er bra. Hva var det som fikk deg til å søke da, på den der audition? Ja, det er veldig vanskelig å si. Noe du hadde tenkt lenge, eller bare tenkt at nei, nå bare gjør jeg det? Ja, jeg hadde nok hatt noe i magen, ikke sant? For jeg, som sagt, så var jeg veldig preget av denne genansen min og tilbakeholdenheten, og visste vel på en annen måte at jeg hadde noe mer inni meg, og ville gjerne vise meg frem. Ikke sant? Ville gjerne bli sett da. Så det behovet for å bli sett, overskygget til slutt genansen, vant over genansen, så jeg hoppet ut i det. Men det er klart, når du er genert av natur, så er ikke det noe som gir seg, etter min mening. Den væremåten og det lynne, det henger egentlig ved deg hele livet. Så jeg vil påstå at jeg fremdeles er et genert menneske da, men takler det. Det byr ikke på noen problemer til daglig, men
Men i visse sosiale sammenhenger så merker jeg det godt. Og, men lever godt med det. Det er, liksom, det er jo ikke noen sykdom. Nei. Det er mer et lynne liksom, en væremåte. Ja. I den tiden som fulgte da, så ble det jo en del revy, og spesielt russerevy. Ja, det var, husker vi spilte russerevy, da var Tore Ryen også involvert, og Øyvind Blunk var også med på russerevy, så vi ble venner for livet fra den gang. Fant hverandre i humor og utviklet et ordentlig vennskap. Men det var en fin tid selvfølgelig. Og da ble jeg valgt ut, liksom, alle ville være med på russerevy den gangen, og så den audition der var jo mye større enn på en skolerevy. Så jeg var ganske fornøyd med å komme gjennom det nåløyet. Og det betød jo også mye, for da gikk det jo en stund da, så søkte jeg teaterskolen liksom, og kom inn på første gang jeg søkte faktisk. Men før det så hadde jeg noen småjobber, hist og pist. Jeg kjørte kaffe, og jeg jobbet på Frydenlunds bryggeri og litt forskjellig. Og var i militæret også, i garden faktisk. Og jeg er jo Oslo gutt, så det passet meg fint å... Stå utenfor slottet? Ja, stå utenfor slottet der. Mora mi kom og tok bilder av meg selvfølgelig. Ja da, det var så stas. Så. Altså de jobbene jeg snakket om der, de var typisk foreløpig, for da var jeg veldig bestemt på å bli skuespiller og søke teaterskolen, og jeg hadde disse småjobbene og jobbet bare noen måneder. For å komme seg videre? Ja, for å tjene penger mens jeg ventet, og forberedte meg veldig til den prøven da, på teaterskolen. Og var egentlig ganske nervøs selvfølgelig når jeg søkte der. Men jeg skjønte underveis at jeg hadde en mulighet der, og det gikk bra. Og det er vel en av de... Ja, når jeg fikk det brevet at jeg var tatt inn og opptatt som elev på skolen, det var vel en av de lykkeligste i livet mitt egentlig så langt. Hva sier mor og far da? Det er jo ikke et helt... tradisjonelt yrke, og i hvert fall ikke på den tida da. Nei, det kan du si. Faren min var bankmann. Jeg hadde veldig godt forhold til en veldig grei kar, rettferdig mann. Så de var nok engstelige når jeg plutselig skeia til de grader ut og ble skuespiller. Det var ingen i familien som hadde vært noen gang. Og vi har et svært stamtre hjemme, men skuespiller, nei, det hørte ikke hjemme hos Fuktene i hvert fall. Så en viss skepsis kanskje og engstelse fra mine foreldre, men også veldig støtte da. Så fatteren han sa, du er hjemme en heldig som har fått hobbyen din til jobb, så han var ganske raus og var og så på meg når jeg sto på scenen til slutt, og gledet seg over det selvfølgelig, både mutteren og fatteren. Men han var litt engstelig, for du spilte også på Klubb 7 og fikk betalt i ja. Rødvin, holdt det på sånn. Ja, det var vel ikke noe mer? Ja, du husker det, eller du har lest det. Ja. Når jeg var 18-19 år, det var faktisk 1920, så jobbet jeg på Klubb 7, som var en legendarisk bohemklubb i Oslo den gangen. Og de hadde lokaler på noe som heter Kongen i Frognerkilen der da. Og jeg vanket mye der. Og spilte også teater der med sånne frontfigurer den gangen, som Sossen Krog og mannen Guy Krog. Det var skikkelige bohemer den gangen. Og jeg trivdes veldig godt i det miljøet der. Jeg synes det var kult, og jeg var med på 2-3 teaterforestillinger oppe på loftet der, holdt jeg på å si. Og publikum som skulle se på, det var en improvisasjonsforestilling, og jeg var ganske på hugget den gangen. Så de betalte 1 krone per støkk for å komme inn, og... Så det lå vel en sånn 70 kroner i kassa når vi talte opp. Og da, lønna da var å kjøpe en flaske rødvin nede i baren. Så satt vi og drakk opp den lønna den kvelden. Og som sagt så var jeg ikke så gamle karen. Så,
Så når fatteren fikk nyss om dette her, så var han veldig engstelig. Og han mente jeg burde bli bankmann da, og er ikke det et alternativ? Mm. Så en stund så jobbet jeg faktisk i banken der. Men jeg visste jo det hele tiden, at det var noe helt annet jeg skulle. Jeg skulle bli skuespiller. Ja, for det er kanskje noe du bare vet om, at dette her, det skal jeg bli. Ja, når jeg først hadde den overbevisningen, så var det ikke så mye alternativer faktisk. Det var ikke det. Hvordan var teaterhøyskolen da? Teaterskolen, som det het den gangen, det var ikke noe som het Høy den gangen. Det var bare, ja. Statens teaterskole. Statens teaterskole. Ja, det, for meg var det også veldig fine år, herregud. Jeg kunne, det var, jeg likte jo alle som gikk på skolen, ikke sant? De var jo som meg på en måte. Så jeg fikk en ny omgangskrets og gode kamerater. Og gode veninner, og det var jo litt spesielt egentlig den gangen tidlig på 70-tallet dette her. Og jeg likte meg godt, og spilte jo masse sånne roller på skolen der, og trivdes med det. Var veldig, veldig på plass, og nøt livet faktisk, som jeg kanskje aldri hadde gjort før, som når jeg gikk på den skolen. Og det var 4 år den gangen, så hadde vi et praksisår i 3. klasse. Da var jeg ute i felten, og jeg var jobbet i Molde, helt i starten av det som heter teatret vårt. Var med på opprettelsen av det. Så det var fine tider. Mm-hmm. Etter teaterskolen så var jeg, som sagt, i Molde noen år på teatret vårt, og turnerte i Møre og Romsdal, og det er mange år siden, og veiene var ikke som nå, og det var ikke vei til alle steder engang. Vi måtte ta ferge for å komme inn og spille. Var ikke vei inn dit. Tafjord, for eksempel. Så det var veldig spesielt, faktisk. Og veldig artig tid. Jeg jobbet der i flere år, og så var jeg i Stavanger på Rogaland Teater. Fikk veldig mange fine roller og utviklet meg. Jeg har noen klipp. Jeg måtte klippe ut kritikkene den gangen jeg jobbet på Stavanger, for da var det mye gode anmeldelser som jeg har gledet av å lese nå. Mm. Ja, det gikk jævla bra. Og så var jeg på den nasjonale scenen i Bergen og jobbet der, og jeg alltid likte meg i Bergen også, faktisk, i motsetning til en del østlendinger, men jeg synes Bergen er helt spesielt og fantastisk. Og der møtte jeg også kona mi, så du skjønner, det flasker seg etter hvert. Det ordner seg. Det ordner seg. Man står og rødmer litt i klasserommet som 14-åring, og så ordner det seg etter hvert. Ja. Hvordan er det å spille på sånne steder hvor du må ta ferge inn, da? Og det er liksom, det er nok ikke der det er aller mest kultur. Nei, altså det stedet, Tafjord, nå er det veien ditt, og men den gang var det veldig avsidesliggende, og det gikk jo et svært ras inni der på 30-tallet, og bygda var fremdeles, vil jeg si, nesten preget av det. Inne i den bygda der, den gangen så bodde det vel 100 stykker, tenker jeg, totalt. Og alle, mener jeg, var i, og så på den forestillingen vi hadde der. Hele bygda var der, altså. Det var uten unntak. Småunger og babyer og brandvakta, og alle satt der. En helt spesiell opplevelse. Det var ikke noe hotell, vi bodde privat hos folk. Åja, dere bodde hos folk? Ja. Det var ikke hotell i Tafjord den gangen, jeg husker om det er nå. Men en helt spesiell opplevelse. Et av de mest spesielle stedene vi spilte, men vi var mange avsidesliggende steder i Møre og Romsdal den gangen. Mm. Og for meg som Oslo-gutt, så var det en fantastisk opplevelse, egentlig. Du og Tore har jo kjent hverandre i over 50 år. Ja. Dere traff jo hverandre på skolen. Han gikk 1 år over deg. Ja, Tore er et drøyt år eldre enn meg. Vi gikk på noe som heter Uranienborg Folkeskole, barneskole. Og han gikk 1 år over meg. Jeg kjente han ikke da, men jeg visste jo godt hvem han var hele tiden, liksom. Men vi var ikke personlige kamerater. Og så jeg bare hadde la merke til den, liksom. Og så etter hvert så flytta vi til Frogner Gymnas, videregående.
Og der gikk han også, jeg stadig et år over meg, og Tore var godt synlig i alle sammenhenger, og jeg var som sagt mer tilbakeholden og sto borte i hjørnet av skolegården og smugrøyka kanskje. Men på den skolerevyen da, så ble vi godt kjent. Og innledet et egentlig et livslangt vennskap. Han var jo borte i USA i mange år og sånn, men egentlig så har vi kjent hverandre godt siden den gang. Han satt jo også i juryen. Ja. På audition. Ja. Ja, han gjorde det, altså det var skolerevyen det. Det da tok jeg jo mot til meg, som jeg har vært inne på før, og søkte audition, og hadde stålsatt meg, og fikk en sånn improvisasjonsoppgave. Jeg skulle snakke om et eller annet TV-program som gikk den gangen, og jeg var helt uforberedt på emnet, men jeg bare var fast bestemt på å klare dette her, så det øste ut av meg, og jeg hadde mye innabords, som jeg visste lå på lager og som ventet på å komme ut. Så det bare rant ut av kjeften på meg, det boblet ut, og det var ganske frigjørende, og Tore måtte jo le av dette her, og jeg måtte nesten le selv, og det var en fantastisk situasjon, veldig sånn frigjørende, og et øyeblikk jeg husker det godt, faktisk. Det ble en åpenbaring, holdt jeg på å si. Ja, det ble en sånn før- og etteropplevelse. Etter det så følte jeg meg, det ga meg mye selvtillit og glede. Du må jo ta veldig mye energi. Du har jo av og til spilt roller som har vært veldig krevende, altså veldig fysisk krevende. Ja. Ja, jeg har jo det, og jeg har jo først og fremst spilt komedie gjennom livet da. Jeg, som sagt, så liker jeg å spille både dramatiske roller og komiske roller, og men det er særlig selvfølgelig i komedien jeg har gjort meg bemerket da. Og spiller man komedie, så kreves det veldig mye energi. Mer enn om du spiller drama, sånn som jeg ser det. Du må ha, du må gi full gass hele tiden, og du kan ikke lene deg på noe egentlig, du må bare stå på. Og jeg har jo spilt mye farser, altså sånn komedie som er tatt litt ut, og dører som går opp dører, og igjen. Ja, det er farser, dører og forviklinger og som egentlig er en jævla morsom form, veldig krevende. Og ikke minst fysisk, som du sier, der må man rett og slett gi hjerne hele tiden, og det er jævla slitsomt. Jo større rolle, jo mer slitsomt er det selvfølgelig. Og jeg hadde mange hovedroller i mange farser. Rett i Lomma, for eksempel, den spilte dere i 94, ja, parallelt med Mot i brøstet. Ja, det gjorde vi. Vi spilte, Sven og jeg, vi hadde jo suksess med Mot i brøstet. Og vi begynte jo, første sendingen gikk tidlig i 93, og etter et par år der, i 95, så var serien veldig populær. Og Sven og jeg var også, i anførselstegn, veldig populære. Og trakk folk, så vi ble hyret til å spille farse på Chateau Neuf i Oslo, og det var en sal som tok over 1000 publikummere, og Sven og jeg spilte, og det var stappet fullt hele tiden, og vi spilte i halvannet år, og over 120.000 som så den forestillingen, og vi spilte dobbelt lørdag. Spilte hele onsdag, torsdag, fredag, to lørdag, og så hadde vi samtidig opptak på Mot i brøstet på mandager, og øvde om formiddagen på Mot i brøstet, og om kvelden så spilte vi den forestillingen. Jeg skjønner ikke at det gikk i en sånn i ettertid, men det var jævlig mye jobb, altså. Og konene våre, kjærestene våre, de satt hjemme og ventet mye den gangen med småunger. Så det hadde sin pris sånn sett da, det må jeg si. Men
Men det var jo gøy å være med på en sånn boost. Ja, og så tenker du vel kanskje ikke så mye over det mens du er oppe i det da. Det er kanskje enklere å se det sånn i ettertid, hvordan i all verden fikk vi til det der, ja, liksom? Ja, det er det. Ja. Man, det er i ettertid så tenker man hvordan i all verden gikk det, og man tar jo også etter hvert, når man har suksess, så tar man den suksessen også veldig fort for gitt. Så man liksom, ja, er ikke fullt hus. Så man bare vet at det er stappet fullt, alt er utsolgt, alt sammen. Og det er noe man vender seg veldig fort til, og det skal man jo være forsiktig med, da, for man vet at det går opp og ned her i livet, men når man står på som mest, så regner man at det bare blir sånn, liksom. Det bare glir av gårde. Er det enklere å spille når du vet at alt er utsolgt, eller har ikke det så mye å si? Det er klart, når det er fullt, så hører man, jubelen står mer i taket, rett og slett, fordi det er flere. Mm. Så det er morsommere og mer meningsfullt når det er fullt, men ofte når man spiller komedie og det er over 200, så er det ikke noe problem. Man når fram til de 200. Men det er klart, når det er 1000, som vi snakket om på Chateau Neuf, så er det... Da er det skikkelig trøkk i salen, og det er en fantastisk dialog med publikum. Da. Det blåser jo nesten opp på scenen, ikke sant? Når de største poengene går ut og sånn. Så det er en opplevelse, det, altså. Det er veldig gøy å være med på. Hender det seg at du står bak scenen og hører på publikum, eller før alt sammen starter? Liksom høre hvor er det igjen i dag? Ja, det gjør jeg. Jeg forbereder meg og kommer egentlig i god tid før en forestilling, og skifter og blar fort gjennom manus, faktisk, pleier jeg å gjøre. Selv om jeg kan teksten, så er det bare for å sette meg liksom inn i stemningen, og så er det kost og mask og sånn, og så er jeg tidlig klar, og da går jeg opp som regel opp. Du sitter bak scenen der og hører alle publikummerne veldig godt. Sitter der ofte i hvert fall 10 minutter og hører på stemningen i salen. Og jeg merker godt hvordan stemningen er egentlig. Jeg hører det. Jeg hører hvor de er på skalaen. Så når jeg kommer inn, så vet jeg på en måte hvor jeg har dem. Jeg bare lodda dem på forhånd. Det kan variere litt hvor mye sånn sorg da, det er i salen. Og man kan lage en liten skala der, og vite hvor de er. Og det er når du spiller revyer på Chat Noir, som jeg også har gjort, og forestillinger på Chateau Neuf, for eksempel, så er det jo forskjell på en onsdag og en lørdag også. Og så lørdag er det som regel 2 forestillinger, og den siste har folk fått i seg som regel noen drammer. Ja, jeg tror det er litt mer i lyd lørdag 8:30 enn onsdag 7. Ja, så jeg liker at det er mye sånn sorgling og sånn, men når det tipper over spektakel, så er det ikke så gøy lenger, for da må du inn i en sånn løvetemmerrolle, og den er mer krevende, og de blir ikke så lydhøre kanskje. Det er en balanse. Det er tøff nok jobb når du står på det der. Det vil jeg tro. Oppover 80-tallet så gjør du en del radioteater. Det var sånn biinntekt. Jeg jobbet på, som sagt, på diverse teatre rundt i Norge, og så kom jeg til Oslo Nye Teater i 1986, og fikk veldig mye fine roller der også, før jeg gikk over i privatteater. Og når jeg jobbet på Oslo Nye, så spedde jeg på lønna med å jobbe i radioen mye. Og der jobbet vi tidlig på morgenen, og et par timer, og så var det rett ned på prøver på Oslo Nye, da, som sagt. Og så var det forestilling om kvelden, så det var mye jobbing. Men jeg tror jeg har vært med på nesten 50 radioteaterforestillinger, og det var spesielt i den tiden der, 80-tallet, slutten av 80-tallet, 90-tallet. Hvordan er det å spille radioteater kontra vanlig teater? Det er jo selvfølgelig helt annerledes, men... Ja, det er annerledes. Vi på radioteater så får du lov å ha manus, du leser, står foran mikrofonen og leser, men du skal jo ikke høre sånn ut.
Det skal være liv, du skal liksom lage atmosfære. Så det er en veldig artig utfordring å spille radioteater, og kunsten der er å lage en atmosfære, lage det til et liv. Og i gamle dager var det mange, mange gode skuespillere som oppe i årene når jeg var ung skuespiller, folk som var født nesten på 1800-tallet. Ja, det var nesten 1800-tallet faktisk. 1910-1920, mange av de folka der, de var jævlig drevne på radioteater, og de fikk det til å svinge noe jævlig. Det var mye å lære av dem, og det var det at de klarte å skape rom rundt seg, skape et miljø, og veldig troverdige dialoger. Og radioteater var jo gøy i min barndom, og herregud. Må du ta alt mer ned, holdt jeg på å si, enn det du gjør på en scene? Ja, det, for så vidt så gjør man jo det. Det var jo både barnehørespill og mye krim, var jo det som var... Morgen, sør. Ja, sør. Nei, vel, sør. Det var noen engelske oversatte. Ja, konstabel, kan du ikke være snill og gå ned til... Det var mye sånn London og... Yes, sir. Men det var gøy, og så hadde jeg som sagt eldre skuespillere som jeg digga noe jævlig. Det var en som het Lars Nordrum. Han var en djevel på radio, og han som spilte Stumpa i de gamle hørespillene. Og jeg var så heldig å bli litt kjent med Lars, så jeg spurte han hele tiden, og en gang vi jobbet sammen, om han tar litt Stumpa for meg, da. Og så gjorde han det. Og så spilte jeg med Dan Fosse samtidig, og han var han som spilte Bodø, i så de to gutta laget show for meg. Ja, ja, ja. Men jeg spilte ikke dessverre med en annen som het Gisle Straume. Det var han som var lektor Tørdal, og var den morsomste da. Han som fikk meg til å le, så jeg grein. Har gode minner fra den serien. Jeg var også sånn radioteater i det hele tatt. Det betød veldig mye på 50-tallet da. Da var det svære greier, og delvis i 60-tallet også. Det var jo storhetstiden liksom. Ja, det var storhetstiden, og, Dickens, og... Ja, det var masse. Og vi satt hele familien og satt og hørte på Lørdagskrim og andre også. Ibsen også. Husker jeg satt Ibsen, når jeg var sånn tenåring, så var det Villanden av Ibsen som ble sendt som radioteater, og jeg satt med Ibsen-boka, manuset, og fulgte med i boka. Så jeg var nok litt interessert den gangen også. Ja, ja. Mm. Det er nok ikke mange 15-åringer som er det i dag. Nei, det var jo... Nei, kanskje ikke. Det er ikke godt å si. Nei, jeg var nok interessert. Det lå nok av ulma der, den teaterinteressen, ja. Når er det du selv føler at karrieren begynte å ta av, da, så du liksom ble landskjent, allemannseie? Ja, allemannseie, det er når jeg spiller Mot i brøstet, faktisk. Og akkurat før jeg begynte med Mot i brøstet, så ble jeg hyret til å spille på Chateau Neuf i Oslo, sammen med Rolf Wesenlund, en hovedrolle sammen med han. Ja. Ja, da begynte det å flaske seg, det var ut av drift, ja. Og som også var en suksess, den ble til og med filmet, den filmen. Ja. Jørgen Grisvang. Jørgen Grisvang, ja, det er helt korrekt. Vi tullet mye med disse navnene. Nei, men da begynte jeg å bli litt mer kjent liksom, for folk flest med den farserollen der, og det å spille med Wesenlund bare var status i seg selv, og det var jo selvfølgelig jævla gøy å spille med han. Men sånn rikskjendis, da måtte du Mot i brøstet til. Men et par år før det så gjorde du noe for NRK som het Helt Nils. Ja, det var et sånn times TV-show som egentlig jeg vet at Elsa Lystad skulle ha,
men hun ble forhindret, altså på kort varsel da, så spurte de meg om jeg kunne ta den liksom bolken der og lage et show, et soloshow med forskjellige innslag. Mm. Og det var en jævla jobb, det var, vi hadde veldig kort tid, og jeg grudde meg til det skulle sendes, gikk på lufta. Og ikke uten grunn, for det var ikke, det var innslag der som jeg ikke var fornøyd med. Right. Ikke fornøyd med den gangen, og egentlig ikke fornøyd i dag heller, men nå, nå kan jeg se det med, på, med en viss avstand, for det var litt av hvert. Så det var egentlig en påkjenning, det der programmet der. Men jeg måtte gripe sjansen da, når jeg ble spurt. Ja, ja, ja. Der hadde du jo også fram igjen psykologen som du et par år tidligere hadde hatt i Over til Rødt. Ja, det stemmer. Det var en forestilling på Oslo Nye Teater. Jeg jobbet der i 5 år, og så spilte vi en forestilling som het Over til Rødt, hvor jeg hadde en, ikke hovedrolle, men en veldig tydelig rolle i løpet av det, den forestillingen som en psykolog. Og den forestillingen ble tatt opp av NRK, sendt på NRK, og da var, den var det mange som la merke til, for den, for jeg hadde egentlig full klaff med den tolkningen der av han psykologen, som var mest opptatt av seg selv, og jeg hadde en sånn der måte å lage sånne lyder, og han var en jævla snåling. Jeg hadde veldig glede av å spille den, og heldigvis var det veldig mange seere og publikummere som også hadde glede av den. Mm. Så jeg ble lagt merke til det der, faktisk. Men når du skal lage en slik rollefigur da, hvor er det du henter inspirasjonen da, eller henter du inspirasjon, eller hvordan er det du gjør det? Ja, det er jo, som skuespiller så gjør man jo observasjoner og sånn, og ser på folk og prøver å lage forskjellige karakterer, men det er sånn veldig nitid arbeid. Jeg leser manus veldig nøye alltid, og prøver å finne ut hvem dette kan være. Det er viktig når man er skuespiller å finne ut hvem man spiller. Og det bør ikke være så veldig utrert, egentlig. Jeg er ikke så opptatt av det. Det kan være, det er ikke så mye som skal til ofte. Men det er veldig gøy å finne en sånn type, da. Når du har han inne, så blir du så godt kjent med han at du vet hvordan han reagerer i alle situasjoner. Så ja, man blir jo inspirert av andre skuespillere også, naturligvis, men først og fremst er det et sånt hjemmearbeid der, på mange måter, å finne ut hvem den karakteren er som man skal spille. I 92 så er jo Tore tilbake igjen etter mange år i USA, og han kommer på døra hos deg. Ja, Tore Ryen, som sagt, vi hadde jobbet en god del tidlig i karrieren våre. Og så ble Tore borte. Han jobbet i USA, i Los Angeles, i 10 år. Han bare forsvant, tok med seg familien og ble borte. Og jobbet med TV-underholdning. Og jeg hadde nesten glemt fyren, men så plutselig så var han på døra mi. Og ville ha meg med i en sitcom som han hadde skrevet, sa han. Og jeg var skeptisk, for da gikk det bra på Oslo Nye for meg. Det begynte å flaske seg med min egen karriere, så jeg var ikke så veldig opptatt av å gjøre risikable ting. Og jeg visste at når du jobber med Tore, så er risikoen relativt stor. Det kan gå alle veier. Selvfølgelig, og så jeg var skeptisk, men Tore kjenner meg, så han vet at jeg generelt er skeptisk, så han lar seg ikke skremme av det. Så han sto på, og til slutt så ble jeg absolutt overbevist, og jeg hadde hørt at Arve Oppsal skulle være med, og det var en fyr jeg hadde lyst til å jobbe med. Arve Oppsal var en aktet, egentlig en superkjendis, for å bruke det ordet da, den gangen. Og etter hvert så fikk vi hyra med Sven Nordin, og det var egentlig bare oss tre i starten der, i de første episodene.
og vi lurte fælt hvordan dette skulle gå. Det var, vi hadde våre, det var ikke på skinner i starten der for å få dette til da. Det var ikke så lett. TV 2 var helt ny kanal. Mm. Ikke hadde de studio? Nei, og, nei, det var ikke studio hadde de, og det hadde Tore regnet med, så han fikk jo sjokk når han, når han ikke hadde noe sted å spille inn dette her. Og det var jo ingen som egentlig visste hvordan, hvordan dette skulle spilles inn, bortsett fra Tore. For som sagt så hadde han vært i Los Angeles, holdt på å si Hollywood, i mange år. Og han visste nøyaktig hvordan han ville ha dette her. Og det skulle spilles inn med publikum. Og det skulle, dekorasjonen skulle se være så lang, publikumsarenaen skulle være like lang, det skulle være fire kameraer, alt var klokka inn liksom, sånn som han ville ha det. Og det virket veldig ambisiøst den gangen. Så vi tenkte, Arve og Sven Nordin og jeg, vi tenkte hvordan i helvete skal dette gå. Men han var godt forberedt, altså, det skal sies. Og vi kom jo på lufta til slutt, og etter mye om og men, faktisk. Og begynte forsiktig, som alle sånne serier gjør, men det gikk så var det ikke lang tid der før vi ble veldig synlige. Hva tror du er årsaken til at serien ble så populær, da? Ja, det er på mange måter et vanskelig spørsmål, faktisk, for det er ikke så lett å svare på. Nå har jeg jo jobbet i forbindelse med denne forestillingen jeg har, Nils Fugt møter Carl, så måtte jeg se på mange gamle klipp og mimre selv også, tilbake til tiden og alt som skjedde den gangen. Og det som slår meg er jo at de varierer ganske mye i kvalitet på en måte, de episodene der. Selvfølgelig, noen er morsommere enn andre. Vi lagde jo 142 av dem, det er helt utrolig. Men det som er gjennomgående er at det er en veldig god stemning i det, en veldig fin atmosfære. Det er noe veldig trygt og godt med den serien der, som gir folk en veldig god stemning. Og så er den veldig inkluderende, den serien, i den forstand at den henvender seg til alle aldre. Og det er en av grunnene til at den har så stor suksess, tror jeg. Tre generasjoner kunne sitte sammen og se mot i brøstet, og alle kunne glede seg. Og det er ikke så ofte det skjer, men det skjedde med den serien. Så den var på en måte enestående i sin tid da, i 90-tallet der. Og også fordi vi hadde dette live audience, dette publikummet. Vi hadde 300 inne på hvert opptak. Så det var, og en annen grunn til at den ble så populær, er at vi jobbet som et helvete, altså. Vi sto på som ville dyr i mange år for å få den til. Så det betalte seg det også da. Ja, for dere hadde utlevering av manus på tirsdag, og så var det øving og sånt da, ja. Ut uka, og så opptak på mandag. Ja, vi fikk manus tirsdag, og Tore han skrev jo alt for hånd, han i sånne gamle skolekladdebøker. Av og til måtte vi vente. Han hadde ofte et halvt manus på tirsdagen. Så kom vi og leste det, og så kom andre halvparten på onsdagen. Og så leste vi gjennom og gjorde våre rettelser, liksom formet våre egne replikker og strøyk litt, og føyde til noen småting og sånn, som man alltid gjør med alle manus. Så torsdag så hadde vi liksom manuset klart, og så måtte vi legge et arrangement, for det er som en forestilling dette her, og faktisk som et lite teaterstykke. Så vi jobbet som dyr hele fredagen med å legge et arrangement, og lærte. Da gikk vi med bok, da, for teksten måtte vi lære i løpet av helgen. Og mandag var det opptak, og da var det tidlig på morgenen, så var det full rulle, og publikum kom klokka 6 eller noe, 7 kanskje, jeg husker ikke helt, og
Så var det opptak, 4 kameraer som sagt, rett i boks, som regel tok opptaket 1,5 time. Så, og, ja, det var egentlig helt spesielt og helt enestående på mange måter. Og dette holdt vi på med, altså med Carl & Co, så holdt vi på nesten 8 år med det der. Mm. Jeg antar at publikum i studio, de var veldig entusiastiske. Det var det. De visste hva de gikk til, bortsett fra de aller første episoden. Da lurte de fælt på. Men vi fikk dem veldig fort hekta på. Og serien tok jo av, bokstavlig talt. Den hadde sinnssyke seertall ganske fort. Så det ble rift om de billettene i studio. Mm. Og vi hadde 300, ofte når man lager TV, selv i dag, så kan det være vanskelig å få folk til å komme og se på i studio. Det var det den gangen også, men ikke hos oss. Det var kø rift om billetter, og en voldsom stemning. For de syntes det var veldig stas å se oss live, rett og slett. Mm. Og hvordan vi lagde dette her. Vi hadde sånne mikrofongreier som gikk på sånne stativer, altså det var veldig amerikansk, det var svært opplegg, rett og slett. Et lite stykke Amerika oppå økeren? Ja, det var det. Ja, det var skikkelig USA. Det rare er jo at de lager egentlig sitcomene, de som er store suksesser, Big Bang Theory og 2½, men for eksempel, som er de største suksessene i USA, de lager jo på samme måte for så vidt ennå. Det er publikum og live opptak, og det er vel 4 kamer. Det er samme. Og de lager en i uka, sånn som vi gjorde. Det er akkurat samme fremdeles. Så den malen viste seg å ha veldig steirevne. Men det var vel egentlig bare Tore som har fått til det på den måten noen gang i Norge. Ja, det er jo det. Det er vel ingen andre produksjoner som liksom har holdt på så lenge, da. Nei, på den måten, det er jo litt rart, egentlig. Det lages jo mange sitcomer, jeg har hatt gleden av å være med på flere, og jeg har hatt gleden av det, men alt er på location, ikke sant? Det er inn i en leilighet, det er ut på gata, sånn og sånn. Mens vi lagde alt i studio, og som en forestilling. Og full fart og en energi som vi fikk gjennom publikum der, og i samspill med publikum, så ga de opptakene en helt spesiell atmosfære, som nok er mye av grunnen til at den ble en så stor suksess. Starten var jo veldig stusselig, det henger ikke så veldig mye på stueveggen der. Nei, altså i begynnelsen var jo dekorasjonen bare en sånn, så som en sånn tom eplekasse med en trapp på siden der, og vi hadde så vidt fått inn den røde sofaen som ble kjennetegn, men vi hadde ikke noe, hang jo ikke noe på veggene, ikke sant, når vi skulle gjøre det første opptaket der, vi følte ikke at det var klart, og det gikk over stokk og stein, så det var jo ingen da som tenkte at det skulle bli 100 episoder eller over det. Vi tenkte snarere at vi får være glad hvis det blir 10, og det var vel et spørsmål om det ble så mange en gang, for såpass vanskelig var det å få dette opp og stå. Men plutselig, og ganske fort, vil jeg si, så løsna det. Så Tore, hans erfaring fra USA var jo helt avgjørende. Det hadde jo ikke blitt noe mot i brøstet uten hans opphold og hans kunnskap om hvordan man lagde sitcom der, og hvordan han klarte å overføre det til norske forhold, det var det som var helt avgjørende. I episode 1-12 så er det jo også utrolig mange kjentfolk med. Henki Kolstad, Lars Andreas Larsen, ja. Ingrid Vardun. Ja, Tore hadde jo veldig mange, hadde jo slags nettverk, helt sagt, av skuespillere som han kjente. Så, og han har aldri vært redd for å spørre om noen, om noe som helst, så han bare ringer direkte og spør. Så vi hadde jo, men han kjente mange av disse da, så vi hadde jo med Leif Juster, Henki Kolstad, Lars Andreas, som du sa, alle de store komikerne den gangen var med. Mm-hmm.
og Rolf Wesenlund. Rolf Wesenlund. Ja, så vi alle ble spurt, og alle ville være med, for alle så at skjønte at dette var en knallsuksess. Mm. Og da er det ikke så vanskelig å få folk med heller. Nei, det er ikke det. Men i starten der, så var det folk som tok risken da, og ville være med. Så ja, det er litt gøy å se. Det har vært mange gjesteskuespillere der opp gjennom årene. Når den serien var ferdig på tampen av 97, så flytter dere Carl til en leilighet, og så blir det Carl og Co. Da ble det Carl og Co. Vi fant ut at vi måtte gjøre noe nytt med Carl-figuren. Og Mot i brøstet hadde da gått 142 episoder. Det er på en måte nok, faktisk. Og Arve var blitt en eldre mann og var blitt litt syk, faktisk, så han måtte nesten gi seg den gangen. Så, og uten han så var det ikke noen grunn til å fortsette, og Sven Nordin, han ville gjerne bryne seg på noe annet stoff enn den Nils-rollen, og det er veldig forståelig. Mens vi så at Carl-rollen hadde veldig mye i seg, sånn at Tore og jeg og regissør Endre Bjørnsen, vi satt oss ned og mekka på en ny serie, og sånn kom Carl og Co. opp med en helt ny rolleliste da. Men Carl var den samme, men med nye utfordringer da, og i nye omgivelser. Så og da fikk vi en fantastisk, for det er veldig avgjørende, og imot i brøstet, at alle skuespillerne fungerte, som Siv Anita Andersen og Hilde Lyron og Liv Thorsen, som spilte svigermor, holdt jeg på å si, Elna. Mm. Fantastiske folk. Alle funka, det er en forutsetning. Og det var selvfølgelig en forutsetning med Carl og Co. også, men vi fikk en fantastisk cast der, og med Knut Lystad og Harald Eide Steen junior og Grete Kausland og Minken Fossheim. Delvis Eldar Vågan av alle. Vågan, ja. Ja, vi hadde et stjernelag, og det funket veldig fort, ja. Så den ble jo like populær, faktisk, den serien. Og den er litt mer fin, litt mer up to date, faktisk, så holder den veldig bra ennå, synes jeg. Så jeg hadde jo veldig glede av å lage den serien nå. Han virker jo mer gjennomarbeidet på et vis. Ja, den er mer sånn sjangertro, liksom, mer ekte sitcom. Vi hadde jo publikum der også, og egentlig samme studio spilte vi inn i. Og mange av disse premissene var de samme, det var gitt, men den var litt mer, dialogen var litt mer, hva skal jeg si, voksen. Mm. Så vi fikk mistet kanskje noen publikummere som digget mot i brøstet, og så vant vi noen nye, fikk en litt større anerkjennelse, kanskje. Og alle de skuespillerne fungerte fantastisk. Og når jeg sitter og ser på disse gamle klippene i forbindelse med forestillingen min, da, så ler jeg jo veldig av Harald Heide Steen junior, som ble en god venn av meg, og som jeg var veldig glad i, og som jeg savner. Han er strålende i hele serien der. Det er en fest hver gang han banker på døra. Barn viser seg, så er det... Ja, Smestad, vaktmester Smestad. En herlig figur han lagde der, og Harald var jo en herlig figur privat også. En humørspreder av rang, så det var alltid en fest å jobbe med den serien, og mye morsomme folk, som sagt, med Knut, KLM Knut og Minken og Grete. Og det er jo jævla trist at mange av disse her er borte da. Mm. Harald og Grete og Minken, dessverre. Veldig trist. Men de lever i hvert fall i den serien. De brakte mye glede til folk. Er det litt sånn vemodig å se det igjen, eller? Ja, det er jo det når jeg ser på. Jeg var jo så godt kjent med alle de tre. Og at alle tre er borte, det er jo veldig vemodig. Sånn er det for så vidt med Arve også, men Arve var jo en eldre herre når han tok farvel.
86 eller noe, og, men ingen av disse andre ble jo 70. Nei, så det har en tragisk dimensjon. Det har det. Det var rett og slett tragisk med alle tre. Så, men det forhindrer ikke at, at det er veldig morsomt å se disse gamle episodene med Carl og Co. Mhm. Det ble 66 episoder, 65? Ja, det er 65, og så lagde vi en sånn, noe som er 1000-årsjubileum i sånn millennium-affære, hvor de to seriene ble koblet sammen, det var to episoder. Mm. Så egentlig er det 65 Carl & Co, 142 mot i brøstet, og den dobbeltepisoden, da, så til sammen blir det 209 episoder. Når den kom på video, så solgte jo den helt sinnssykt. 135 000 VHS'er tror jeg gikk ut med den der dobbeltepisoden. Den tusenårsjubileet, mm. Ja, 135 000. Serien var, begge seriene var ekstremt populære, og opp gjennom årene så er det jo sendt i reprise ufattelig mange ganger, alle disse episodene. Og tilsammen så blir det jo noen helt sykt høye seertall, som ingen annen komiserie er i nærheten av å matche, ikke i nærheten. Så det er helt veldig spesielt. Mm-hmm. Og det er såpass spesielt at det er faktisk verdt kanskje en forestilling som jeg har nå da, med Nils Fugt møter Carl, hvor jeg mimrer litt om disse to seriene, først og fremst Mot i brøstet da. Mm-hmm. Det er vært en liten historie, for det er spesielt. Det var på en måte TV-historie. Dere solgte jo også potetgull, t-skjorter, krus, ja, puslespill, you name it. Liksom. Ja, ja. Det også solgte jo helt eventyrlig bra. Ja, det var jo veldig rart. Det var typisk Tore Ryen det også. Han kom jo, har jo nesten blitt amerikansk når han kom tilbake, og sånn merchandising, som det heter, det var noe nytt i Norge, og vi solgte jo alt mulig rart. Genser og trøyer og caps, og mye mer enn det, og spill, de underligste ting. Og alt gikk unna som bare det, i stort mån. Og vi har litt salg av sånne gamle, holdt på å si, effekter, av sånne, krus og t-skjorter nå, i forbindelse med den forestillingen jeg har nå, så og det viser seg at fremdeles er det marked for dette, så det er jo pussig. Dere var vel også omtrent det eneste som kunne få betalt for å skrive autografer? Ja, ja, Arve Oppsal, og jeg synes det var helt strålende. Ja, betalt og betalt, men vi hadde, det ble trykt opp veldig fine bilder av skuespillerne, som vi signerte på, skrev hilsener og signerte på, og de kostet 10 kroner per stykk. Og når den kassa skulle telles opp, så var vel det en sånn delingsprinsipp nesten. Mm. For så vidt. Men vi satt jo en time etter hvert opptak og skrev og skrev. Folk ville ikke gå hjem. Det var en spesiell atmosfære etterpå. Ja. Folk sto og hang rundt oss, vi måtte jage dem ut til slutt. Mm. Gå hjem. Ja, gå hjem. Gå hjem og legg dere. Men Carl-figuren da, var han skrivet sånn ifra Tores hold, eller er det en god del påvirkning ifra deg selv, holdt jeg på å si? Ja, det er nok en kombinasjon da. Tore hadde karakteren ganske, denne gründeren som alltid mislykkes, som aldri gir opp, den lå veldig fast. Og han irriterte seg fælt over sine, holdt på å si, samboere, Arve og Sven, eller Henry og Nils, fra starten av, og var irritert på dem, for han var en ambisiøs mann, han hadde store planer, og syntes de to idiotene bare ødela for han. Som han synes hele verden bare ødela for han egentlig. Et sånt stort talent som han synes han selv var. Så han lå egentlig der og ulma, men det voldsomme temperamentet, dette å bli sånn sinnamann, der bidro jeg nok i stor grad. Men spiren hadde Tore Lyen og lagt den der, og med en gang han merket at publikum lo fælt hver gang jeg ble sinnet,
så var han veldig kjapt til å fange opp sånt, og så jeg ble jo sinnet i hver eneste episode etter hvert. Så det var gøy det, og du slo han, og det er jo blitt et kjennetegn for serien nesten, og for Carl-rollen, og for meg da. Dette voldsomme temperamentet, at han hopper opp og ned og går helt amok av sinne, fordi at han synes andre ødelegger for seg. Det er jo derfor han blir sinnet. Det er jo det. Ja, det er alle andre har skylda. Når noe går gærent, så er det aldri han selv, men alle andre, og da kommer raseriet. Hvordan var omveltningen da, fra å være en forholdsvis ukjent skuespiller for hele landet, da, til at alle har deg inn i stua, ikke bare en kveld i uka, men to kvelder hver uke? Ja, faktisk. Nei, det var jo en stor omveltning, det. Jeg merket det veldig, altså, når du blir kjent liksom, overalt, hvis jeg, særlig når jeg kom ut av Oslo-gryta, så, og jeg møtte folk oppe i bygder og steder jeg var, så gikk jo folk helt amok når de så meg. Det var noe helt nytt. Det var uventet å se meg der. Så i Oslo så regner det med at jeg går i et eller annet sted, så der er det ikke sånn sensasjon, men når jeg kom utenfor, og bare utenfor Oslo, hvor som helst, i de store byene, men det var en veldig overgang for meg. Og bli gjenkjent hele tiden. Så, og veldig mange hyggelige, stort sett må jeg si det, og sånn er det i dag også. Jeg blir jo, folk hilser jo på gata i dag også. Og den gangen også, veldig mye hyggelige tilbakemeldinger, folk vinket og hilset, men ikke bare. Altså, ambisjonen til serien var å henvende seg til alle. Den skulle være veldig inkluderende, og det fikk vi til. Men det er klart noen, holdt på å si, hatet den serien nå. Jeg tror det. Eller sånn er det bare. Du når ikke alle, men vi nådde veldig mange da. Men selvfølgelig ikke alle. Noen irriterte seg over og syntes at humoren var så som så, og det ene med det andre. Og kjøpte ikke premissene. Men det var unntaket. Men jeg har jo vært i kontakt med begge parter, så jeg har fått både kjeft og blitt skjelt ut, men først og fremst mye lovord og klapp på ryggen og mye hyggelige tilbakemeldinger som er veldig oppløftende for meg, før jeg får følelsen av at jeg har gledet mange gjennom de to seriene. Å bli skjelt ut, det er jo litt sterkt da egentlig. Ja, det er det, og det førte mye med seg å ha den, hva skal jeg si, kjendisstatusen. Folk kommer jo bort til meg hele tiden, og har de fått seg en dram, så er det i hvert fall ikke tvil. Og som regel, som sagt, hyggelige tilbakemeldinger, men noen skjelte meg ut og syntes jeg burde holde meg for god for å være med på sånt tøys og tull. Tull, som det er. Ja, jeg burde holde meg til min Shakespeare, så det var begge deler, og jeg snakker litt om det i forestillingen nå, om reaksjoner som var de underligste. Underligste ting folk gjorde når de møter en kjendis. Så, men stort sett så har jeg gode minner om dette her. Så går det noen år etter at Carl & Co. er ferdig, så dukker det opp igjen på TV 2, denne gang med Sven Nordin, i en serie som ikke er skrevet av Tore. Nei, det er riktig. Det var et islandsk konsept, egentlig. Ja. Hos Martin? Ja. Bjarni Thorsson heter han vel, som jeg har jobbet med ved et par anledninger, en jævla flink energisk islending som hadde det konseptet, og ville jobbe med Sven og meg, og det ble serien Hos Martin, som også TV 2 lagde, som TV 2 sendte, og den ble på mange måter en suksess, det også. Mm-hmm. Etter hvert, og ikke på høyde med Mot i brøstet og Carl & Co., som var helt ekstraordinært. Det var veldig spesielt, de to seriene, og kommer alltid til å bli det. Men Hos Martin var en veldig hyggelig serie som
Vi lagde vel nesten 40 episoder av den. Og de kommer nok i reprise igjen. De ble populære. Det var egentlig en hyggelig serie. Mm. Der spilte du skuespiller? Ja, en skuespiller som ikke hadde lykkes helt i karrieren sin. Litt selvopptatt, vennlig mann. Så det var en helt annen karakter. Og Sven spilte jo også en helt annen karakter. Han drev en sånn liten kafé, restaurant. Så den hadde en hyggelig atmosfære, og etter hvert ble jo Hege Skøyen med der. Og så vi hadde stor glede av den serien også. Lars hadde jo litt temperament han også da. Ja, han hadde kanskje det. Ikke på høyde, ikke med, på høyde med... Nei, Reverud var uslåelig når det gjaldt temperament. Men ja, Lars han kunne nok nærme seg. Han ble litt mer snurt, tror jeg. Litt mer fornærmet. Men det er klart, det temperamentet, liksom det... I sånn komisk sammenheng så er det mange som forventer at at det kommer svart røyk ut av ørene mine. Mm. Så. Men på en annen side så må jo det være utrolig befriende da, ikke bare ta det helt ut også. Ja, ja altså å spille Karl-rollen med det temperamentet hans og det sinnet. Å hoppe opp og ned og skrike, det er veldig fjernt fra meg selv da, for som jeg har vært inne på så var jeg en ganske tilbakeholden og sky ungdom og barn, så for meg er det rett og slett terapi å spille Carl og få ut alt, så man blir jo helt rolig og flegmatisk når man kommer hjem. Mm. Det ble jo bare 39 episoder. Hvorfor ble det ble det? Hvorfor slutta han liksom ja, på topp? Ja, ja. Poenget var den gangen at når vi lagde hos Martin, så skulle de ha... Dette er kommersielt TV, og det var Mot i brøst og Karl og Co. Kommersielt TV, og er avhengig av seertall, av rating, og hvor mange som ser på, og interesse, og så videre, og så videre. Og Mot i brøst og Karl og Co. ville de selvfølgelig at skulle gå lenger begge to, men da var vi forsynt, for de kunne bare fortsatt å gå, mens hos Martin mener jeg også kunne fortsatt å gå, men der var det en seerandel som TV2 ville ha, en rating da, og den det var de ville ha at 40% av de som så på TV når den serien ble vist, det skulle de minst ha. Mm. Og det er et veldig høyt tall i dag, og et nesten urimelig krav den gangen også. 40%, veldig mye, og vi lå på sånn 36-37% serandel. Det var bra tall. Det er jo veldig nært da. Ja, og 37-38, og så fikk vi fra TV2 et ultimatum. Det måtte over 40% innen en viss dato. Og vi lå 38-39 faktisk. Men dealen var 40%, og vi kom ikke opp i det. Og så ble den tatt av. Ganske brutalt, og det var ergerlig. Og rett etter dette så fortsatte jo visninger, for vi hadde jo flere på lager, og da gikk den over 40 år. Mm. Så TV2, uten at jeg skal påstå det, men jeg mener at de angrer litt på det. At de var litt for tidlig ute. Og i dag hadde dette vært veldig bra tall, men, mm. men den gangen, jeg vet ikke, de hadde en forventning. For den hadde livet, vi håpet jo at vi skulle lage flere den gangen. Så det var litt ergerlig. Men på den andre side så er det noe med når du er i markedet på den måten der, og lever av interesse. Så det er ikke som NRK, ikke sant? Det er ikke noen lisenspenger ut og går her, det er antall seere som ser reklame, og antall seere som ser disse programmene, det er det som er avgjørende. Rått og brutalt. Rått og brutalt, men markedet gjelder, og på en måte er det noe forsonende i det for meg, er faktisk, fordi da er det tallene som bestemmer, det er markedet bestemmer,
og ikke så mye synsing, for du kan bli ganske irritert av, noen folk som syns ting. De syns at serien burde tas av, og du får ikke alltid noen argumenter som du syns jeg holder en gang. Bare noen mener noe, mens matematikk er litt greier å forholde seg til, på en måte. Ja, så jeg tar det til etterretning, ja. Og så er det ikke bare å starte opp igjen heller, etter man har sagt at serien skal av, studio rives, folk forsvinner til andre prosjekter. Ja, det blir vanskelig å komme i gang igjen, liksom. Ja, det... Du kan ikke si at jeg angrer meg, liksom. Nei, nei, nei. Du kan gjerne si det, men det blir ikke noe mer episode. Nei, da er det gjort. Mm. Og da kan man ikke holde på det studio, som jo er en stor kostnad også. Så da er det, den blir ribba fort. Mm. Så det er ikke noen vei tilbake da, egentlig ikke. Da må man finne på noe nytt. Du førte deg blant annet inn i Hotel Cæsar etter hvert. Ja, faktisk. Det var blitt noen år siden det også, men jeg satt og jobbet med diverse teater og sånn, og så fikk jeg en forespørsel om, først om å ha regi på noen episoder, og det hadde jeg. Og da ble jeg kjent med det miljøet der. Det var en, på mange måter en fabrikk, TV-fabrikk. De produserte en episode på 25 minutter hver bidige dag. Og jeg var veldig nysgjerrig på hvordan de fikk til det, for det er, da skal du ha en vanvittig logistikk. Det er egentlig utrolig imponerende hva de fikk til der. Mm. Så da ble jeg kjent med det miljøet og så hvordan de produserte. Og syntes det var ganske kult egentlig at de fikk det til. Så, og når jeg senere ble spurt om å spille en rolle, så tenkte jeg meg ikke så veldig lenge om, så hev jeg meg på og jobbet faktisk i 4 år. Jeg tror jeg var sikkert, lagde sikkert 500 episoder hvor jeg var med. Arnfinn Lykke heter han. Arnfinn Lykke, ja, ja. Så det blir mer historie da, men men det var en veldig grei jobb for meg å ha, må jeg si. Jeg hadde, i motsetning til når man spiller teater, så hadde jeg fri hver kveld, ikke sant? Så jeg ble mer, var mer familievennlig. Kunne ha et normalt liv etter hvert. Ja, mer normalt liv. Jeg hadde fri lørdag og søndag. Det er alltid mye tekst å lese når du har sånne jobber, men likevel. Det var en fin jobb å ha. Og det var fint å være med på i det miljøet der var mye flinke folk som klarte å spy ut så utrolig mange episoder. Mm, det skal, en episode om dagen, det er ganske heavy altså. Ja, det er veldig, da går det unna, altså det var et studium verdt, og det var jo mange TV-folk som gikk i, holdt på å si, i lære der, og det var mye å lære der av hvordan alle ledd klarte å få til det der. Det var jo en institusjon, ja, egentlig. Ja, ja. Det var en artig arbeidsplass. Jeg hadde glede av det også, faktisk, ja. Hvis vi ser ørlite grann tilbake igjen, så har du jo jobbet med utrolig mange store, blant annet som vi har vært inne på, Arve Opsahl, Harald, også Rolf, jobbet du jo mye med. Ja. Hvordan var han å jobbe med? Rolf, ja, var jeg for så vidt veldig stolt av når jeg fikk det spørsmålet om å spille hovedrollen sammen. Vi spilte store roller begge to i en farse som heter Ut av drift, og jeg hadde ledd svært mye av både Rolf og Harald, Vesensten, ikke sant, som ungdom og sånn. Jeg digget de gutta der, og plutselig så sto jeg på scenen etter hvert med Harald også, men først med Rolf, og det var en fest å jobbe med Rolf. Han boblet av humor. Det var det som var mest kjennetegnet. Han så alt med et humoristisk skråblikk og var veldig morsom på alle måter. Svær og røslig da, og synes det var slitsomt å stå på scenen. Og når vi spilte dobbelt, så da måtte jeg jobbe enda mer for å holde han i gang, holdt jeg på å si. Han ble sliten. Han var ganske tung. Og så røyket han 1000 sigaretter hver dag. Jeg spurte han hvor mange røyker du. 1000, sa han. Ja vel, sa jeg. Og så, han var en sånn livsnyter egentlig, Rolf. Et sensuelt menneske i den forstanden at han elsket mat.
Alt som kunne spises. Ja, han elsket mat, altså, og helst husmannskost skulle det være. Ikke så mye ål, og han elsket et glass øl, og det måtte være ikke noe kjellerkaldt, for han det skulle være iskaldt. Og han nøt det, var det så morsomt å se. Så røyken og ølen og maten, da likte den seg godt. Så hadde den ustanselig godt humør, og vi delte garderobe i lange tider, og jeg lo av Rolf, en morsom mann. Mm. Kunnskapsrik var han også. Og veldig glad i kona si da, Rutt, så det var synd han gikk bort. Så var det Harald, jeg må ta han i samme slengen da, for han var kanskje den jeg lo mest da, når jeg var sånn 16, 17, 18, og det var en fest for meg å bli kjent med han, og han var veldig morsom privat, og hadde bare en humørspreder. Han plystret og sang og kom alltid på jobb i godt humør som et barn, og han hadde sikkert sitt å stri med, men viste det sjelden, og var sine venners venn, han altså, og fant på mye rart, og det vel nesten ingen jeg har ledd så mye av som Harald. Så jeg hadde, og han jævla morsom i Karl & Co. Det bare å se på de gamle episoderne, han konstant morsom der. Han likte seg, han trivdes i den rollen, og var en gjennomfestelig type, en herlig fyr, rett og slett. Og det var Karl & Co. med Harald, da. Og Arve i Mot i brøstet var jo også en legende, når jeg traff han. Og var jo godt over 70 år, han når vi startet Mot i brøstet. Men altså, han klarte å henge med i de 5 årene vi holdt på. Men det tok på. Ble sliten? Ja, det var en jævla tøff jobb, egentlig. Det gikk veldig fort for seg. Vi lagde, som sagt, en teaterforestilling en gang i uka. Hadde premiere en gang i uka på en teaterforestilling. Og det var tøft nok for Sven og meg den gangen. Og enda tøffere for Arve, selvfølgelig, på grunn av alderen. Men han hang med, han var en steier av rang, og et oppkomme han også, en personlighet. En flott mann, egentlig, og med et og stadig på strøjobb hele livet. Mm. Fullt av et lager av vitser og blødmer og gråviser. Han hadde og lo av det selv og var, kunne fortelle noen gråviser av og til som du fikk helt bakover, så jeg sa, med en jævla morsom mann og vennlig, en veldig snill fyr. Det gjelder alle disse gutta jeg har nevnt nå, det er vennlige, snille sjeler. Mm. Som har spredt mye bra. Ja, det, ja. Mye glede. Ja, mye bra vibrasjoner rundt omkring i landet, ja. Hva skjer fremover nå da? Ja, som sagt, så lagde jeg denne, eller ikke jeg, men vi, denne forestillingen, Nils Fugt møter Carl, som jo mimrer om denne tiden da, med Mot i brøstet og Carl & Co. Og som det virker som om publikum setter stor pris på, og som jeg også har glede av å formidle. Så opprinnelig skulle jeg ha 6 forestillinger på Chat Noir, de jeg nå har gjort, og det var god stemning, så vi fikk lyst til å fortsette, og det gjør vi. Så jeg spiller på, det blir flere forestillinger på Chat Noir, og jeg håper også å få turnert landet rundt hvis det er etterspørsel, og det er jeg interessert i, å fortelle den historien og vise disse gamle klippene. Og hvis folk har glede av det, så kommer jeg så gjerne. Så det gleder jeg meg til. Da sier jeg takk for besøket. Da sier jeg takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Det var min samtale med Nils Fugt. Jeg heter Trond Harald Hansen, og du har hørt podcasten Bak scenen, en podcast som tar deg med på baksiden av norsk showbiz-bransje. Husk at alle episodene ligger tilgjengelig på Spotify, iTunes og andre steder du henter podcast, så håper jeg vi snart høres igjen. Musikk